Du har kanskje fått med deg at debatten rundt denne her, altså bananen, har rast de siste dagene, også her i God morgen Norge. Personlig trener Helle Bårdstein frarådet folk å spise banan hos oss på mandag. Ja, og etter å ha sett dette, så klarte ikke du lenger å holde munnen, Linnea Myhre. Du skrev et innlegg hvor du skrev: «Kjære Helle, nå orker jeg ikke mer». Hva var det som opprørte deg mest med den debatten du så på God morgen Norge? Det er jo ikke egentlig banan det handler om. Det handler jo litt om påvirkningskraft for min del. Men banan er kanskje det som liksom fikk det til å liksom renne over for min del. Fordi, og jeg synes jo det, må jeg innrømme også, at det er jo litt kritikkverdig liksom, å invitere noen som har en sterk mening som åpenbart ikke funker for alle. Fordi hun sitter jo da og snakker til hele Norge og forteller dem at bananen er uheldig, eller hvilken formulering hun brukte. Og det er jo det som skremmer litt, hvordan det er påvirkning det ikke nødvendigvis har på folk i min posisjon som har slitt med mat eller sånne ting, men det er faktisk vanlige folk som sitter og ser på det og hører at bananen ikke nødvendigvis er noe, eller som er for mye sukker i. Men hva tenker du med, altså, for deg selv, altså, hva var det som provoserte deg så voldsomt? Nei, det er kanskje litt helles måte å snakke om mat og, eller sånne ting, og være så veldig bestemt på det, fordi alle er forskjellige. Og jeg vet jo at hun er god på sin, unnskyld, rolle. Mm. Helle, du må jo få lov å svare på dette, altså, for dette har ført til storm. Ditt bananoppgjør, eller hva vi skal kalle det. Hvordan er det å ta imot den kritikken her? Jeg tenker som så at som blogger så må jeg kunne tåle reaksjoner. Jeg kommer ikke bort fra at jeg opplever dette som et litt personangrep, og det gjør det litt vanskelig å respondere på. Men når det er sagt, så har jeg nå fått for lov til å forklare meg i mediene i to dager, og jeg er veldig takknemlig for det, fordi det har jo aldri handlet om for eller mot bananen. Det har jo handlet om at jeg har informert leserne mine om næringsstoffer, men også at det er en mengde sukker i bananen, og det gjør jeg med en mengde matvarer, og alt med måte. Sånn at vi sitter her, jeg sitter her for å igjen påpeke budskapet mitt, og jeg synes bare det er synd at Linnea oppfatter det som hun gjør, men... Men kan jeg spørre deg heller, fordi Linnea sier at det handler jo egentlig ikke om denne bananen, men om et budskap som kan være farlig for en del, eller hele Norge som sitter og leser potensielt denne bloggen din. Hvorfor opplever du det som et personangrep? Nei, altså, i forhold til det innlegget hun har skrevet, så opplever jeg at det er mye følelser, og det er hennes personlige bakgrunn, og all respekt for det, men... Jeg har aldri påstått at jeg skriver eller uttrykker noen råd til de med spiseforstyrrelser. Men det gjør du ikke. Okay. Kan jeg få prate ferdig? Takk. Og det er litt viktig at de som har de utfordringene tar kontakt med spesialister på det feltet. Jeg opplever at majoriteten av mine lesere ikke reagerer slik Linnea gjør, samtidig som det selvfølgelig er et mål for meg å være tydelig om for alle, også Linnea. Så jeg hører hva hun sier. Absolutt. Men igjen, alt med måte, og det er ikke min rolle å snakke til de med spiseforstyrrelser. De må søke hjelp et annet sted. Men forstår du det at du gjør det når du står på God morgen Norge og sier det, at du vil fraråde å spise banan? Jeg har ikke sagt det. Jo, men altså, å ha en så bastant mening om noe, og være så klar på at det er uheldig, og så stå og snakke til hele Norge, som ikke nødvendigvis har spiseforstyrrelser, men... Noen av dem har det, og jeg har fått så vanvittig mange reaksjoner de siste dagene fra folk som ikke har spiseforstyrrelser, som tenker akkurat det samme, og som blir usikre. Du gjør jo en her befolkning usikker på om det... Ja, altså, jeg har også fått mye tilbakemeldinger, og også motsatt, da, selvfølgelig. Og igjen så har jeg da sagt at det er en del gode næringsstoffer i banan, men det er også en del sukker. Og mitt mål, som jeg også sa forrige gang jeg var her, er å bevisstgjøre leserne på at det er sukker i banan. Og det må jeg tenke at det må jeg og andre få lov til å mene til majoriteten, uten at da grupper som eksempelvis da de med spiseforstyrrelser skal reagere på. Men det handler ikke om spiseforstyrrelser i det hele tatt. Jeg bruker meg selv i min artikkel fordi at jeg er ikke noen professor. Jeg kan ikke snakke på vegne av et folk. Jeg må snakke fra mitt ståsted og dra inn mine erfaringer med det. Men jeg vil jo prøve, og jeg vet jo at det rammer andre også som er opptatt av mat eller sånne ting, som ikke nødvendigvis har spiseforstyrrelse, har det som et problem. Mitt mål vil jo selvfølgelig være å være tydelig overfor leserne
men jeg synes det veldig utfordrende, for jeg skulle gjerne ønske at Linnea kunne komme med konkret hva kan vi gjøre for å da ikke såre de som da blir veldig såre på dette her, fordi det en banan, det næringsstoffer i den, og det sukker i den, og det det jeg har sagt. Men, så jeg skulle gjerne ønske at hun hadde kommet med noe konkret, sånn at vi kan gjøre noe, sånn at jeg lurer nesten på om jeg skal skrive en tekst nederst da, på hvert innlegg, for da kanskje det blir tydeligere, fordi selvfølgelig ønsker jeg at alle skal oppleve tydelighet, og jeg synes det veldig synd at Linnea opplever det som hun gjør. Tine Sundfør, du sitter her med fasiten nær sagt og hører på. Altså, hvilke tanker gjør du deg rundt denne frukten? Jeg skal ikke si at jeg har noen fasit, men først for å si det aller først, så tenker jeg at som med en ernæringsfaglig bakgrunn, så jeg veldig opptatt av at vi skal prøve å fortelle folk om mat i på en positiv måte. Vi skal fortelle folk om hvilke ting som bra, og hva de gjerne kan prøve å få i seg mer av, og vi skal slutte å snakke så mye pekefinger, og vi må bort fra dette her mathysteriet. Og når folk hører på dette, det ikke bare... Jeg snakket med min datter på 9 år i dag morgen, som spurte hva skal dere snakke om på God Morgen Norge. Og så sa jeg om banan sunt eller ikke. Ikke banan sunt, mamma? Jo, selvfølgelig, sa jeg til 9-åringen. Sånn at jeg veldig opptatt av at vi må ta tak i de tingene som et stort folkehelseproblem i Norge. Vi drikker for mye brus, vi spiser for mye junk, vi bruker for mye ferdigmat. Og så må vi legge bort disse her småtingene i hovedsak når vi går ut offentlig. Så det en annen ting som jeg har lyst til å si, og det at man må være oppmerksom på at de som har en utfordring knyttet til mat, enten man har spiseforstyrrelse, eller man for eksempel sliter med overvekt eller diabetes, de ekstra opptatt av å ta til seg disse rådene, og derfor må man være veldig sitt ansvar bevisst når man uttaler seg i offentlighet. Men det gjelder ikke spesielt Helle, det gjelder alle som uttaler seg i offentlighet om mat og ernæring. Mm. Men for å følge opp det Helle prøvde å si, da, følge seg selv på bloggen, hvis man prøver å gå ned i vekt, så bør man ikke spise banan. Bør man ikke det? Ikke spise så mye, alt med måte. Alt med måte. Du kan veldig gjerne spise en banan om dagen og fortsatt gå ned i vekt. En banan inneholder ca. 100 kalorier, og selv når du skal ned i vekt, så trenger du kanskje nesten 2000 kalorier, de fleste som overvektige. Så det ikke noe problem, men hvis vi snakker om de som skal få bort en skjønnhetskilo, som allerede egentlig slanke, men som sliter med en liten kilo ekstra, så kan det hende at de plutselig må begynne å ut på bananen, men da handler det ikke så mye om helse. Da handler det mer om kanskje personlig velvære og ting man ønsker. Og det også helt greit. Men min erfaring jo at vi snakker ikke om en hel banan, eller om vi bare igjen, jeg spiser banan, barna mine spiser banan, men de jeg møter, de spiser mye bananer. Og igjen, jeg ville informere om næringsstoffene og mengden sukker, fordi det ikke alle som vet, sånn som men, ikke banan sunt? Jo, det sunne ting i det, men det også en del sukker. Men jeg helt enig at vi, igjen, jeg snakker om det på bloggen min, det jo ikke bare bananen jeg snakker om sukkermengden i mye annen mat, og igjen, det brus, det godteri, det disse vanlige blemmene. Skjønner du at folk reagerer når man tar for seg bananen, og ikke pizzaen eller sjokoladen? Men jeg gjør det også. Jeg gjør det også, det bare at bananen, det var en lang grunn, så har dette gått bananas, og jeg sitter her, og jeg må jo bare si poenget mitt igjen, at igjen, spis litt banan, jeg spiser banan, og så håper jeg at det her kan roe seg nå, fordi jeg helt enig. Nå må vi liksom løfte det opp til et nivå til det handler om, og det de store tabene. Og hvis man skal si i forhold til det som dokumentert også, så det tilsatte sukkeret som negativt for kroppen. Det ikke det sukkeret i hovedsak som finnes naturlig i matvarer som ellers inneholder mange næringsstoffer som kroppen skal ha. Det det tilsatte sukkeret som et problem i det norske kostholdet i dag. Så vi men altså, jeg kan se at når jeg snakker til mine pasienter på individnivå til en og en, så kan jeg si ting som jeg ikke sier i det offentlige rom. Jeg tror det det vi må skille mellom, og det blir kanskje en litt sånn mellomfase i en blogg, fordi man føler man snakker til en viss mengde og ikke kanskje til alle, men så den åpen for alle. Mm. Linnea, er du enig i det? Jeg helt fullstendig enig i det. Så man på ingen måte ment å angripe heller personlig. Det liksom... Jeg ser en trend i at man liksom veldig bestandig i sine meninger som blogger. Da, og hvis man da skal være et godt forbilde, så det viktig å ha liksom, holde det litt nede. Ja. Vi må bare takke dere alle tre for at dere kom hit. Ta gjerne med deg en banan, vi har en masse her. Tusen takk.